Gode ordstyrere og kjære landsmøte. Regjeringa sin sentralisering betyr en helt ny hverdag for folk mellom fjord og fjell med sterk næringsvirksomhet og solide arbeidsplasser. For herre lokalsamfunnene sliter ikke på grunn av manglende interesse eller investeringsvilje fra det private. Eller at de ikke tilpasser seg etterspørsel og konkurranse i den store verden. De sliter på grunn av en stat som trekker seg ut. Staten fjerner sin tilstedeværelse og trygghet som er essensielt for å kunne drive i et land som vårt. Og det gjør de blå-blå under dekknavnet robust. Gode landsmøte, den tryggheten og tilstedeværelsen, den skal vi returnere. Men det blir ikke lett å snu på det de blå har gjort, men jeg er sikker på at vi skal klare det. Og når det gjelder fylkeskommuner og kommuner, så har vi fått nye normer og oppgaver, men sjelden følger finansieringen med for å faktisk gjennomføre. Herre regjeringen har gang på gang stilt kommuner og fylkenes grunnleggende oppgaver opp mot nye påbud og pålegg fra sentrale myndigheter. Det er også en sentralisering. Så jeg er glad for at flere forslag fra Trøndelag Senterparti om regionale utviklingsmidler, klimasatsmidler og mer er innstilt vedtatt. Men jeg ber dere notere tallene. 596, 698 og 701 som er innstilt avvist. De handler også om hvordan vi skal bygge opp kommuner og fylker etter valget her. Så bruk stemmen din når de forslagene er opp, og sørg for at de blir vedtatt. Målet er jo at vi skal ha norske kommuner og fylker som leder an i å utvikle lokalsamfunn, uansett hvor i Norge det er en. At det offentlige utjevner forskjeller og er nær folk. Et samfunn hvor vi bruker klimateknologi, kutter utslipp og legger til rette for at norske bedrifter blir sterkere for fremtiden. Og da trenger vi sterkere kommuner og fylker, men vi trenger også et sterkt Senterparti som leder i regjering. Takk.